feil. Nå hadde dere mye fokus på dere på torsdag, Dong. Hvordan skal dere bruke den fokusen dere hadde på torsdag, og all fokuset på dette temaet videre nå for å hjelpe de som trenger det? Vi er først og fremst en koordinator. Det er våre 2200 arrangører der ute som gjør en formidabel jobb, og som kanskje hver dag jobber med psykisk helse, enten i helsevesenet, eller som en HR-sjef i en bedrift, eller som helsesykepleier. Så vi ønsker å fortsette å motivere dem til å gjøre et viktig arbeid, og det gjør vi gjennom hele året, selv om vi har en nasjonal og internasjonal markering på 10. oktober.